øve og spille mye med visper, så bygde jeg egentlig, uten at jeg var klar over det sånn til å begynne med, så bygde jeg opp teknikken min på en veldig bra måte med å bruke vispene. Fordi at I motsetning til stikker, så får vi jo ikke så mye spredt, så mye hjelp fra skinnet. Med vispene, de dør ganske fort. Sånn at vi med teknikken vår, fingre og håndledd og så videre, må få vispene til å bevege seg sånn som vi vil. Så det var en veldig bra, rett og slett, teknikkøving for meg. Og jeg spilte alle mulige ting på trommesettet, som jeg normalt spilte med stikker. Pop, rock, rytmer, swing og så videre. Og fikk brukt teknikken på en måte som gjorde at jeg bygde en veldig solid kontroll I fingre og hendene generelt. For eksempel å øve dobbeltslag med visper veldig, veldig nyttig. Da må vi bruke fingrene veldig, veldig aktivt. Selvfølgelig kan vi øve paradiddler. Det anbefales. Hvis dere ikke har visper I stikkebaggen, så løp og kjøp og begynn å spille med visper.